gi deg tre grunner. Første er at dette går til utdannelse for jenter og unge kvinner i Uganda og Den demokratiske republikk Kongo, hvor unge kvinner står veldig mye svakere enn jevnaldrende menn. Og yrkesutdannelse er det svært få som fullfører. Det skyldes mye det sosiale, men også det økonomiske. Og et godt bidrag fra Norge vil hjelpe mange. NUK vil også støtte spare- og lånegrupper for kvinner, slik at de kan sørge for sitt eget underhold, starte håndverks- eller forretningsvirksomhet og tjene det de trenger. Dette skjer ved lån eller små bidrag. Så har vi også et spørsmål om trygg og næringsrik kost for gravide kvinner. Her er det mange som lider og har en veldig vanskelig tid før fødsel. NUK ligger jo nå i sin adventsaksjon rett under 1 000 000 kroner. Jeg håper vi klarer å passere denne barrieren, og jeg skal i hvert fall gi mitt bidrag. Og jeg oppfordrer alle andre til å gjøre det samme.